Ok, så er det løsning på oppgaven med omgjøring. Håper du har fått det til. Gjør om til prosent. 0,25. Det er jo et desimaltall, så da ganger vi bare med 100. Når vi ganger med 100, så flytter vi komma to plasser mot høyre. Da får vi 25%. Så er det desimaltallet, nei, promilletallet. 358,7 promille. En promille, det deler vi på 10. For å få prosent. Når vi deler på 10, så flytter vi komma en plass mot venstre. Så vi får 35,87 prosent. Så øver på brøken, det er alltid det vanskeligste stort sett. Her må vi regne ut hva 9 delt på 11 blir. Kanskje ikke du kan elvegangen. Jeg kan skrive den opp fort her. 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88, 99 og 110. Og hvis du ikke kan en gangetabell som du får bruk for på en prøve eller på en oppgave, så skriv opp gangetabellen selv. Og den gangetabellen kan du lage bare ved å legge sammen tallene. Du starter med 11. Så har du 11 pluss 11, det blir 22. Pluss 11 blir 33. Pluss 11 blir 44, og så videre. Og sånn kan du lage deg en gangetabell for de gangetabellene du ikke selv kan. Og det spiller ingen rolle om det er en liten gangetabell eller en stor gangetabell. Så kan du ikke 6 gangen, så kan du lage den på det her viset her. Helt like da. Skriv over siden av hva man må gange med for å få de tallene her. Men 9 er mindre enn 11, så vi får uansett 0 først. Og så trekker vi fra, så får vi 90. Og da blir det jo 88, som er 8 ganger 11. Og så får vi, når vi trekker fra, så får vi 20. Og da får vi 11, som er 1. Og 90, så får vi 88. Der får vi 0,818. Og så når vi trekker fra igjen, så får vi 2, 20, så får vi 11 og 9, og så videre. Sånn, så det vil alltid være 0,818181. Og det her er da det desimaltallet som står for 9 elvedeler. Hvis du runder av da til 3, ja, vi kan si 4 desimaler her. 0,818. Og så blir det ikke 1, men 2. 81, 82. Men det er bare et midlertidig svar, for vi skal til prosent. Og når vi skal gå fra desimaltall til prosent, så tar vi og ganger med 100. Når vi ganger det her tallet med 100, så flytter vi komma i to plasser mot høyre. Så det blir 81,82%. Det her er da 81,82%. Så kan vi jo gjøre det der likhetstegnet om til er tilnærmet lik. Neste oppgave skal vi gjøre om til promille. Og når vi gjør om desimaltall til promille, så ganger vi med 1000. Og sett promilletegnet bak. Ganger med 1000 skal komma og flyttes 1, 2, 3 plasser mot høyre. 1, 2, og så mangler vi 1, og da blir det 0 der. Så vi får 4, 2, 9, 0 promille. Så er det 0,2%. Ja, hvis vi skal gå fra prosent til promille, så ganger vi med 10. Og promillen er mindre, så her får vi 2 promille. Så er det 7 åttendeler, nok en brøk. Da er det deling igjen, først for å finne desimaltallet. 7 delt på 8. Du kan kanskje 8 gangen. Jeg vet ikke.
men jeg skriver den opp her uansett. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72 og 80. Det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Og siden 7 er mindre enn 8 her, så blir det jo 0 under 7-tallet, så vi får 0, noe. Trekker fra for 70. Og da kan vi ikke bruke 72, vi må bruke 64. Det er 8 ganger 8. Trekker fra igjen. For 6, 60. 56, som er 7 ganger 8. Trekker fra igjen. For 40. Og den går opp. For det er jo 5 ganger 8. Så det her blir da det desimaltallet som tilsvarer 7 åttendeler. Men vi skal ikke ha desimaltallet, vi skal ha promillen, og da er det å gange med 1000. 0,875 ganger 1000. Og sett promilletegnet bak. Da skal vi flytte komma 1, 2, 3 plasser mot høyre. Så da får vi 8,75 promille. Det her er da lik 875 promille. Ja, da er vi godt på vei. Vi kommer til neste oppgave. Der skal vi gjøre om til brøk. Og når vi gjør om til brøk, så som regel så vil jeg gjøre om til desimaltall først. Så jeg gjør da 12,7% om til desimaltall. Og det gjør man ved å dele på 100. 12,7 delt på 100. Og da får vi 0,127. Og det desimaltallet der, det kan jo gjøres om til en brøk ved at man bare skriver tallet uten komma. Skriver man et tall, og så skriver man like mange nuller som det tall bak komma i det desimaltallet vi skulle gjøre om fra. Og her tror jeg ikke vi kan gjøre om. Så her får vi faktisk 127 tusendeler. På B så står det 2,45, og da kan vi nesten gå direkte til brøken. Så 2,45 er lik, og skriver 245. Skriver et tall med 1, 2, 0 bak, så det er 245 hundredeler. Begge de tallene kan forkortes med 5, og da får vi 49 tjuedeler. Og da tror jeg ikke vi kan forkorte med, for den der kan bare deles på 7, og den kan deles på 2 og 5. Så det her blir da svaret hvis du da ikke vil gjøre det om til et blandet tall, og da er det 2 hele. Og 9 tjuedeler. Vi kan jo bruke den da. Men det, for min del så er det helt greit at du bruker en uekte brøk i sted. Det er mye viktigere at jeg ser at du klarer å forkorte enn at, om du skriver en uekte brøk eller et blandet tall. Men egentlig, fra gammelt av, så var det regelen at hvis du kan skrive tallet som blandet tall, så skriv det som blandet tall, ikke som uekte brøk. Da skal vi gjøre 39,8 promille om til en brøk, og da må du gjøre det om til desimaltall først. 39,8 promille. Og det skal da deles på 1000. Promille er jo tusendeler, og da skal vi flytte komma 1, 2, 3 plasser. Vi flytter en plass, to plasser, så har vi ikke noe å flytte det foran, så vi må ha en null foran her. Så vi får 0,0398 som desimaltall. Så skal det da gjøres om til en brøk, og da skriver vi bare tallet, 398. Så er det et tall med 1, 2, det er altså 10.000. Det tallet der kan forkortes med 2, og da får vi 1. Så får vi 9, og så får vi 9. 199,
500 deler. Og der tror jeg vi må gi oss til vi kommer ikke noe videre der. Så det her er den beste brøken vi kan bruke. 199 500 deler. Det var oppgave 3. Så er vi på oppgave 4. Gjør om til desimaltall. Ja, skal gjøre om prosent til desimaltall, så ganger vi med 100. 73,2 ganger 100. Plutte kommer to plasser mot venstre. Beklager, her skal vi dele på 100. Vi skal ikke i gang. Men vi flytter komma to plasser mot venstre og får 0,732. Når vi skal gjøre om promille til desimaltall, så deler vi på 1000. Flytter vi komma tre plasser mot venstre og får 1,236. Så du gjør den her om til desimaltall, ja da må vi dele. 6 delt på 13. Og det ikke så mange som kan 13 ganger, så den lager vi her. 13 pluss 13 blir 26. Pluss 13 blir 39. Pluss 13 blir 52. Pluss 13 blir 65. Pluss 13 blir 78. Pluss 13 blir 91. Pluss 13 blir 104. Pluss 13 blir 117. Pluss 13 blir 130. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Ok, uansett, 6 er mindre enn 13, så vi får 0 først, så får vi 0, trekker fra 60. Og da er det 52, som er 4 ganger 13. Trekker fra og får 8, 80. Ja, vi har 78 her, som er 6 ganger 13. Trekker fra på 20. Og da er det jo 13. Som er 1 ganger 13. Trekker fra på 70. Fortsatt er borte. Det som er mindre enn 70, det er 65. Da får vi 5. 65, det er 5 ganger 13. Og 4 decimaler, vi skal ha 1 til. 50. Og under det så er 39, som er 3 ganger 13. Og så runder vi av. Vi skal ha de 4 første tallene bak komma. Så ser vi på det femte. Og det er ikke 5 eller høyere, så da skal vi bare ha det tallet. Det der skal ikke økes med. Så vi får 0,4615. Så i den der sant, så må vi også gjøre om tegnet til tilnærmet lik 0,4615. Sånn, det var løsninger på de oppgavene om omgjøring. Og hvis du skal øve mer selv på det å gjøre om mellom de 4 måtene å skrive tall på, som vi vanligvis bruker i matematikk, altså prosent, promille, desimaltall og brøk, så kan du lage deg oppgaver selv. Omtrent sånn som jeg har gjort her. Og så kan du prøve å finne ut om du får det til. Jeg skal i hvert fall lage en liten oppgavesamling til denne omgjøringen. Håper du fikk det til. Så fortsetter vi med et litt annet emne etterpå.